Jeg har hengt opp et nytt lerret, klart for å male med henne. For det må jeg innrømme at jeg synes var veldig morsomt. Nå har jeg jo et maleri der, som henger til tørk. Det har jeg også brukt henne på. Det som henger der, bølgen. Det har jeg brukt hårføner på. Og det ved siden av der, oi, unnskyld. Det har jeg brukt svamp til å male med. Nå kan vi jo ta naboen her. Der har jeg latt malingen renne. Yes. Da er vi klar. Nå kommer jeg til å bruke enda flere farger, eller mange farger. For her har jeg bare holdt meg til blått og grønt, og litt hvit. Nå blir det mange farger, for det synes jeg er morsomst. Det er litt høyt oppe, så jeg må stå på tå. På benken. Men heldigvis så er det plast. Det skapte jo litt liv. Silkepapir er fint. Ok, da må jo dette få lov til å tørke litt. Og så tenkte jeg at jeg kommer til å lysne litt på det. Nå har jeg jo bare klasset på maling uten å tenke meg noe særlig om. Jeg likte den kombinasjonen der da. Igjen. Da skal jeg begynne med litt hvit. Og så jobbe maleriet lysere. Ja, så får vi se. Og så er det sånn at for at ikke det skal se ut som jeg liksom har bare lagt på et lag med hvitt, så kommer jeg jo også til å jobbe inn de andre fargene her. Er du usikker, så kan du jo snu maleriet. Du vil jo se det på en helt annen måte. Kanskje du likte det bedre den veien. Her har jeg blandet ut maling med vann for å få den tynt flytende, og da blir den også lettere gjennomsiktig. Så ser vi hvordan det går. Skal vi prøve med svamp? Bruke den fargen som jeg skal stemple på, eller svampe på. For da blir det litt mer effekt på fargen da, det ikke blir sånn helt flatt.
mer liv i fargen. Ja, da tror jeg det lar det være sånn til i morgen. Så får vi se om jeg er fornøyd da. Hei! Da er jeg tilbake. Og nå skal vi lysne det enda mer. Og gjerne også kanskje noen flere farger. Vi får se. Yes!